Du må finne nummeret først. Katter kan gå over hele verden og komme tilbake der jeg hører hjemme. Det har jeg sett mange ganger, det. Ja, på film. På film i virkeligheten. Ikke sant vi har sett det, Liv? Jeg har i hvert fall sett en hund gjør det. Jeg driver og ringer Lillestrøm. Darling, lov at du ikke blir skuffet da, hvis de finner Rofen. Hva vil du meg? Kom igjen, nå. Hva for noe? Du. Hva er det for noe? Du, hva skjedde dette her?